Da skal vi opprette relasjoner, men først en liten viktig ting. På kundenummer så står det autonummer, men på feltstørrelse her så står det langt heltall. I tabellordre så har vi også kundenummer, men der står det tall. Men det er også langt heltall nede i feltstørrelsen. Og det er viktig at de som skal koble sammen har samme feltstørrelse, hvis ikke vil de få feilmelding når de prøver å opprette relasjoner. For å opprette relasjoner så er vi på databaseverktøy og relasjoner. Vi må velge de tabellene vi skal ha med inn, og vi skal ha med alle. Da kan vi markere den første, holde en skift og markere den nederst. Sånn her. Vi må starte å begynne en ende. Og da ser vi at for eksempel postadresse, den har kun postnummer og sted. Kunde er avhengig av den. For vi har en frembenøkker der som skal hente informasjonen fra postadresse. For å koble de tabellene sammen, så trykker vi og drar fra postnummer til postnummer. Da får vi opp det vinduet her. Så ser vi at det går fra den tabellen til den andre tabellen, og at det er samme felt som vi vil. Gjennomføre referanseintegritet, og gjerne oppdatere gjennomgripende, og så opprett. Da har vi kundenummer. Det blir brukt i den tabellen, og den der. Da gjør vi samme som vi gjorde i stad. Klikk og dra, sjekke at det er riktig. Opprett. Sånn. Da ser vi, her har vi ordrenummer. Det blir brukt der. Vi har farenummer, den kommer derifra. Nå kommer det her til å se litt kaotisk ut om et litt øyeblikk. Farenummer blir også brukt her. Og der. Sånn. Råvarenummer. Den skal ikke brukes noen andre plasser, men vi har et varegruppenummer her. Det brukes nede der. Og nå når vi er sikre på at alle de fremmednøklene her er koblet til et eller annet sted. Den er koblet, dem er koblet. Så lagrer vi. Og da har vi utgangspunktet vi trenger for å begynne med spørringen neste uke.